Ok, i dag så har jeg tenkt å, jeg starter vel hver video med i dag så har jeg tenkt å, så jeg bør endre. I dag vil jeg snakke om barnebidrag, beregning av barnebidrag og de praktiske konsekvensene av det. Det er veldig relevant i å forstå hva som har skjedd med oss. Fordi når man regner på barnebidrag, så er det antall overnattinger hos pappa eller mamma. Så det er det de teller. Så, og det var jo en ting jeg tok feil på, og det var jo at jeg trodde at det gikk mer på tid totalt, men det er jo ikke tilfelle. Så det er antall overnattinger som gjelder. Og det neste, det er at man regner på bare på brutto inntekter, og da hvis så det blir beregnet ut ifra hva du på papiret ser ut til å kunne klare å betale. Og det større den skjevheten her er, hvis den ene tjener veldig mye relativt den andre, så blir det da bare enda mer barnebidrag som skal betales. Og så kommer vi inn på det som er interessant. Og det er at hvis dette her er inntektene dine, og du har for eksempel en veldig stor gjeldsbyrde, så er jo allerede gjeldsbyrden allerede spist opp veldig mye av det du har å rutte med. Men det tar ikke NAV hensyn til i det hele tatt. Så selv om du er økonomisk kjørt konkurs og bare så vidt har til overlevelse, så regner NAV på det som om du fortsatt kan betale ut ifra bruttoinntektene dine. Og det var jo det som skjedde. Det var jo at situasjonen var sånn som det ser ut på bildet her nå. Jeg hadde en voldsom gjeldsbyrde, og så hadde jeg ganske høy lønn. Og da regnet NAV et barnebidrag som var mye større enn det jeg hadde tilgjengelig. Så de ville ha en slump på toppen her, som jeg ikke hadde. Og det betydde da, for meg, så betydde det at jeg gikk økonomisk konkurs. Og da er det jo da er det jo også sånn at hvis for eksempel en mann da skulle prøve å rydde opp ved å jobbe mer, så hjelper ikke det, fordi du kan be om nye beregninger av barnebidrag hele tiden, og så du kommer ikke unna at du blir strupa ned. Og da kommer vi over til konsekvensene. For konsekvensene av dette her,
Det var jo, i mitt tilfelle, så var det jo økonomisk ruin. Og at jeg havna rett og slett på bunnen av det sosiale hierarkiet. I Norge. Og det gir seg blant annet så gir det seg den effekten at altså når folk skal velge seg partner, så er det sånn at kvinner av biologiske årsaker, av biologiske årsaker, så ser kvinner etter sin partner sideveis og opp i det sosiale hierarkiet, mens menn ser sideveis og ned i det sosiale hierarkiet. Men det betyr jo òg at hvis man da har systemer som favoriserer det ene kjønn, og det har vi jo i Norge, så har vi jo det. Altså det er kvotering, det er rekrutteringspoeng til utdanninger, det er masse. Så det som har skjedd, er jo at de Når mange nok menn faller nedover i det sosiale hierarkiet, så blir det en økende andel av de mennene her som er uaktuelle. Uaktuelle som partnere. Og det var jo der jeg var. Så det er ikke mulig for en pappa som er i min posisjon å restituere seg i Norge og komme seg opp igjen. Det lar seg ikke gjøre. Så det jeg gjorde da, det var at jeg dro til Kroatia. Og i Kroatia så befinner jeg meg tilbake igjen der jeg var. Da befinner jeg meg i middelklassen. Der jeg faktisk hører hjemme. Og det har jo gitt anledning nå til et liv verdt å leve, for å si det sånn. Ok, det var det.